En av de koseligste barene i hele Merida er El Barrelito. Den lille tønnen betyr det på norsk. Vi var og filmet hos de akkurat i siesta. Vi har nemlig siesta stengt fra 4 til 6. Men tenkte det var greit å få ta et bilde uten folk i lokalet. Det er vanligvis litt mer action på den lille tønnen enn det der er her. Nei, det er en av de mest livlige og koseligste plassene i hele byen. Så kan jeg bare anbefale den. Det er også ja, det er kvalitetskunder som går her. Så det er rett og slett bare til å anbefale å besøke El Barrelito. Yeah, what's going on?